Yes, fast travel to Dawnstore. Oh, bag fell. Oh ja, tror du han var etter meg for en eller annen grunn. Håper jeg får mye... Satan. Håper jeg får mye penger for det her, shit, da her, jeg må jo... Måtte jo drepe et par folk. For det her. Så... Hva er det? Do you have... All at once? Ja. You're efficient. I like that. Here's your reward. 2400. All the pieces of Merun's razor are in my hands. Okay. It's time I let you in on something. There's a fourth piece, that scabbard in the display case, built to house the razor. And there's more. I know how to put all the pieces together. We just need to take them to Dagon's shrine and contact the Lord of Change directly. Ever since I was... Don't you see? I'll meet you at the shrine. Well. Flink til å åpne døren, tenker hånden her nå. Håndtaget der. Og jeg klarte å komme seg ut for det. Jeg tror... Hvem faen er det for? Er det han? Jeg klarte å komme seg ut for det. Han som just sa jeg møter deg der. Hvem er du? Hvem er du? For satan, for cheat du her. Hva er det den heter? Jeg vet hva faen kan jeg hete. Hei! Hei du! Hei! Ja, det var han. Herregud for en cheat han hadde. Heisan, heisan! A few days ago, one of them stole my moon amulet, given to me by my mother when I was just a cub. It is my only memory. We are used to the cycle of gain and loss. Ikke fan om jeg skal hjelpe deg, for faen. Nei. Du en katt, for faen. Jeg har ikke tid til det med hjem til... Nei, vent, det er ikke der jeg bor. Jeg bor jo lang tid til helvete her. I Whiterun. Skulle det seg i Winterrun? Jeg vet hva han går for. Sikker meg for det jeg kan. Hello. De ligger her ennå og chiller. Nice. Tror du ikke lager sånn armor ut av... Sånn der... Dragon shit, men jeg tror ikke jeg er nok enda, så jeg bare... Står det, jeg finner ut av det etter hvert. Du, kan jeg kjøpe søstre din? Da kan du få mer junk... Fann, du feiler! Sånn. Hvorfor mer junk har meg? Den trenger jeg. Den skulle jeg egentlig legge inn, men fuck it. Ja, det var jo det her. Den... Herregud, du he... Ta det drit i hvert fall. Satan, hvor fattig du er. Selger du noe shit, du? Som jeg kan ha. Potion, det trenger jeg alltid. Healing. Du har jo for faen ingenting.
pile. Hvor mye skal du ha for alle i 21? Satan, du er billig. Kjøp alt. Den er 14 damage på deg, da kjøper vi deg 410. Så kan jeg bare gi deg den og den. Nice. Selvfølgelig. Så må jeg bare gå ned her og se om jeg kan mekka sammen nå. Jeg vet egentlig ikke hva som... Fuck. Det var egentlig ikke her sko. Men ja. Her sko i smier her. Men jeg kan lage noe iron. Sånn enhånds shit. Steel. Mace, 17 damage. Faen. Dette for en drit. What in the hell? Fuck it. Got some good pieces out here if you're looking to buy. More inside. I don't claim to be... Hvor mye koster det for en time? Reaping. Er det liksom... Det er ikke reaping liksom som voldtekt, nei. Nei, det er jo ikke det. Hva betyr det da? Reaping. What does that mean? Det er 200, ikke det? Er det helt sikker? Det er i hvert fall 200. Hvordan kan du vite om det er 2-hånd eller ikke? Det er jo 41 i damage, men det er sikkert jo 2-hånd. Sada! Hvorfor stender det ikke? Ja, ok, skal jeg gjøre det? Bare for din skyld. Bare for din skyld. Heia! Yourself or deal some damage. Both. Get him in. Bio er på 24. Og den var på 20 med 20 points. Jeg tror det gir mening å ta den, siden min er bare 4 med damage, pluss denne her er flamme på. Jeg tar den. Takk. Good doing business with you. Ja, takk i like måte. På en måte ser jo egentlig den bedre. Siden den gjør jo... Fan bedre er den jævla buen jeg ikke just kjøpte. Åja, herregud, jeg er blind. Damn. Deo.
Skal vi se her, hva skal jeg gjøre next? Mitt silud... Da gjør vi det. Da gjør vi det.